Ok, og hva skal du gjøre, Einar? Skal gjøre en verdensrekord I knæbø. En verdensrekord? En verdensrekord. Er du nervøs? Nei, for, ikke for det her. Nei. Men altså, for knærne mine litt nervøs. Å, herregud da. Litt problemer med knærne, så beskjed. Okay. Oi, har du problemer med knærne? Litt problemer med knærne. Nei! Oi, helst, sikkert. Du har ikke problemer med knærne. Du gjør det. Knærskår du ut, dere skal ikke si kastet. Men altså, publikum må jo høre verdensrekordforsøk, altså. Ja. Ah. Kom igjen da. Kom igjen da, unge. Han har dårlig knær, skal du gjøre det? Han har dårlig knær! Nei! Nei, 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 nei! I helst! Gule baller! Å, Gud!